Hvordan ikke oppføre seg i trafikken. Mitt mål er å komme meg inn i det ulovlige markedet. Jeg skal smugle ting over grensa hvis det er mulig fra Norge til Sverige. Kan jeg kjøre der? Det ser veldig kult ut. Ah, ting funker. Veldig bra. Oh, shit. Jeg må svinge her. Jeg må i gang med gangen. Stopp! Nei, faen, det er ikke meningen engang. Krasjet er et helsike. Men nå har jeg faktisk hatt lappen i 2 år. Jeg har fremdeles ikke fått en eneste prikk. Vikeplikt. Jeg ser ikke noen biler. Det går bra det. Bare kjører vi. Jolo, å shit, brann her! Ok, jeg var jo nesten, jeg drepte 30 mennesker. Ikke si jeg skal ned til Drammen, da klikker det meg. Faen, hvor mye folk kjøper meg, fløtter jeg, jeg skal inn, sa jeg! Hva sa jeg? Det er så dum. Jeg vet ikke hvor jeg er engang. Ingen rundkjøringer, det er veldig bra da. Sånn, og så bare... Aaaaaah! Nei! Fuck! Hva gjør jeg nå? S-O-S!